Okay, so jeg heter Gil Arndt Mordecai Karpas, og jeg jobber her I SOAS, I Jødiske Musikkinstitutt. Og så hva det jeg liker av SOAS? Så mange forskjellige folk fra flere land, masse forskjellig kultur, veldig interessant, spennende stemning her. Så ja, det det hva jeg liker best av SOAS.